President, finansministeren antydet det som jeg var inne på i mitt innlegg i forhold til norske eller nordiske særkrav og raskere krav til kapitaldekning enn EU-land og andre. President, det er en samlet finansnæring som er rimelig bekymret for at det skal skje, uten at man vet hva de andre kravene vil være for de andre landene, og at man dermed starter på forhånd. Finanstilsynet, president, skriver altså i en pressemelding at foreløpig bør man være varsom med å formulere norske eller nordiske særkrav til kapitaldekningen. President, det er altså Finanstilsynet advarer mot den praksisen som finansministeren fra talerstolen i dag åpner opp for. Hva begrunnelse har finansministeren for det, president? Og hva slags dialog har man med norsk finansnæring i forkant av dette? Statsråd Johnsen. President, det jeg refererte til var et møte jeg hadde med min svenske kollega, der vi diskuterte muligheten av å se på om Norden skulle gå noe raskere fram i forhold til å bygge opp kapitalen og soliditeten i næringen enn det som det ligger an til i tidsplanen fra Basel III. Det er for så vidt to hensyn som er viktige. Det ene hensynet er selvsagt hensynet til hvor raskt den kan gå i forhold til konkurranseevnen for norsk finansnæring. Men på den andre siden, i en verden der det kan stilles spørsmålstegn ved soliditeten til finansnæringen, så vil jeg mene at det at du har en solid finansnæring med god egenkapitaldekning, med god likviditet, og som det er stor tillit rundt, er et konkurransefortrinn. Men president, dette er viktige spørsmål, hvor du må veie de to hensynene, og jeg skal komme tilbake til det spørsmålet når vi har undersøkt dette litt nærmere i den nordiske kretsen, president. Han betyr replikk nummer 2. President, i en sak i Dagens Næringsliv i dag på dn.no så står det at deleide Argo Securities er en av de røffeste oppkjøperne av personell med høye bonuser, med høye signing-on-fee, med LOs nestleder Solbakken i styret. På bakgrunn av den rødgrønne kritikken mot bonuslønninger, i forhold til den rødgrønne kritikken mot signing-on-fees og sånne ting, synes statsråden at LO driver dobbeltmoral, og er det i tråd med rødgrønn politikk, det som LO driver med i denne saken? Statsråd Johnsen. President, nå har ikke jeg sett meg inn i den aktuelle saken det refereres til. Jeg så faktisk overskriften, men jeg leser ikke saken. Jeg rakk ikke det før jeg kom i Stortinget. Men jeg vil legge til grunn, president, at LO handler som man snakker, og i de spørsmålene.